Det var litt av et syn som åpenbarte seg på Mortholmen tirsdag ettermiddag. Jeg følte meg nesten hensatt til Vietnamkrigen her. Stig Bakke, det var du som førte helikopteret. Fortell hva dere har for her på Mortholmen. Nei, nå var det sånn jeg fikk besøk av Stig Hansen. Og han skulle komme seg da fra Ålgård og Herte på kortest mulig tid. Og når vi hadde helikopter tilgjengelig, så var det jo ikke noe mer naturlig enn å bruke det. Hva synes du om helikopterturen, Stig? Den var knallbra, den turen der, for det var akkurat som du var i krigen, ja. Sant? Men jeg tenkte, ok, det er en gammel helikopter, can I trust this thing? Men etterpå 5 minutter så var jeg ganske komfortabel igjen, det må jeg si. Ja. Du var jo ombord, jo. Når vi ser dere sveipe over her bare for å sjekke første gangen, er det ikke helt skummelt? Det var litt småsjekke, ja. Det er ikke helt komfortabel i sånne fartøy, men det var kult da. Hvorfor i all verden gikk du til anskaffelse av dette helikopteret i sin tid? Det har jo egentlig vært en drøm som jeg ikke trodde var oppnåelig til å få tak i et sånt helikopter. Og når da plutselig en kamerat av meg visste om et i Sverige, så vi skulle liksom bare reise og se på det for å se hva det var for noe, så ser du hvordan det gikk. Ja, absolutt. Men formålet med dette stuntet her, fortell i korte ordelag hvorfor dere er her. Ja, SIG er jo medeier i vårt selskap som heter Rescue Unit. Det er jo et produkt som vi utvikler for gjenfinning av mistet fiskeutstyr. Og Stig her, han er teknisk sjef i det selskapet. Og SIG er her for å promotere og for å hjelpe oss. Vi skal børsnotere selskapet nå neste måned, og vi skal ha litt forskjellige PR-oppdrag og sånne ting. Og dette var jo et av de oppdragene vi var på, for å tromme sammen litt oppmerksomhet. Ja, dette med spøkelsesfiske er jo et eget uttrykk til sjøs. Teiner som ligger og fisker lenge etter at folk har gitt dem opp og sånt. Hva går oppfinnelsen ut på i grove trekk? Jeg mener, nå tenker jeg på det. Det er så mye teiner der ute som... Med den rescue unit så slipper du å være for fremtiden, you know. Hvis du kan fiske det opp igjen, så it's just good for the environment and good for the fishery. Ja, for oppfinnelsen her er vel en slags elektronisk flottør som du fester på teina. Og når du da eventuelt mister teina, så er denne gule flottøren festet til teina med en tynn tau som gradvis smuldrer opp. Og da stiger flottøren opp til vannoverflaten med en tau i seg, sånn at det bare er å hale opp denne teina for deg som finner den. Ja, men det er en Stig som holder på med det. Det er bare at du trykker en knapp, så finner du teina di. Men det er ikke bare det, det er også data som kan få ut av det. Temperatur og sånne ting i sjøen. Så det er mye mer involvert enn bare å finne teina di. Og Stig, grunnen til at du er med i dette selskapet er vel at du har bakgrunn fra offshore, og ja, han er en gluping, er han ikke det? Han er veldig, veldig mye erfaring og kunnskap på området, ja. Alt sammen elektronikk og i havet her. Ja, så her er det overføringsverdi, altså. Ja, det er jo kunnskap for olje- og gassnæringen som jeg jobber med nå i 30-40 år. Så det er jo veldig kjekt å kunne dra nytte av all denne, holdt på å si, kunnskapen og erfaringen vi har der. For det er jo elektronikk og sensorteknologi og sånne ting. Å dra det over på det her grønne skiftet som er i og med teiner og fiske og sånne ting, det synes jeg er fantastisk bra. Sig, de karakteriserer deg som ambassadør for dette her. Det er du stolt av? I'm proud to be the ambassador, man. Mener... Look, jeg kan si at jeg har navnet mitt på hva som helst, mener jeg. Men når jeg tenker på Rescue Unit og fremtiden og hvordan det kommer til å bli, it's a no-brainer. It's time to change. Og jeg tror Rescue Unit, you know, that's the first step. Når dere sier at de skulle finne en ambassadør for dette her, han var den første dere tenkte på da? Han kom ganske tidlig opp, ja, for han var i Norge for å promotere en kleskolleksjon. Og da la jeg meg på hjul og følte etter han litt rundt om i Norges land, og etter hvert så fikk jeg han på kroken. Måtte litt overbevisning til, men han likte ideen, og han var med faktisk å bidra en god del på utviklingen i starten, for han er jo god på det han holder på med i krabbefiske, så hadde en del innspill til oss på hvordan vi kunne forbedre produkter og komme ting vi ikke hadde tenkt på. Eventuelle forretningskonkurrenter her, de må passe seg, ser jeg. Du er tungt bevepnet. De må passe seg, det er helt sikkert. Stig, du møtte faktisk Sig for første gang i dag. Du visste kanskje hvem han var fra før, men hvilke inntrykk har du fått av han? Det er et solidt inntrykk. Jon Erik har så like alltid fra amerikanske biler og litt skeptisk til helikopter, men nei, det er veldig, jeg fant tonen veldig fort. Er dere litt samme type? Jeg tror nesten det. Jeg blir litt nok fortere både syk enn han, men likevel så tror jeg det er bra.
du er litt sprøere kanskje likevel, eller? Jeg ble imponert når jeg treffet han nå for de bilene som han har i kjappen sin. Det var, jeg var ganske imponert. Ja. Det var en connection, som jeg sier. Ja. Så ja, yeah, pretty good. Så dere er bilgale, begge to? Ja, det kan man si det. Ja. Skeptiske, eller? Jeg kjenner litt på, ja. Nei, men det er kult. Det er første gang jeg sikkert satser på det. God tur hjem igjen i hvert fall. Takk for det. Ha det godt. Se på det der.